God morgen alle sammen, så kan jeg vel fremdeles si, og så skal jeg se på klokka, sånn at dere ikke lurer meg på tida. Ja, det gjorde det. Jeg skal altså snakke om lokalsamfunnsbasert rusmiddelforebygging, og jeg skal snakke om det som sannsynligvis har vært det største og viktigste tiltaket på dette området i løpet av de siste årene. Nemlig det som ble kalt regionprosjektet. Det vil si, jeg skal si litt om selve regionprosjektet, og jeg skal i hovedsak snakke om resultatene fra evalueringen av regionprosjektet. Regionprosjektet ble evaluert av et forskerteam på 4 utmerkede damer på Sirius. 3 av oss, Ingeborg Rossov, Hilde Pape og Elisabeth Storvold, sto for en effektevaluering, og jeg var ansvarlig for prosessevalueringen. Vi var altså på en måte 3 mot 1, så jeg måtte jobbe veldig intenst for å få god plass til mine ting. Det var helt ålreit. Jeg skal prøve å snakke om hele evalueringen og gi resultater både fra effekt- og prosessdelen. Men siden det var prosessdelen som liksom var min bit, så kan det hende at jeg kommer til å si mest om den. Først skal jeg da si litt om selve prosjektet. Dette prosjektet det foregikk primært i kommunene. Det foregikk på den måten, eller det begynte med at daværende Sosial- og Helsedirektoratet valgte ut kommuner som de ville ha med i prosjektet, ut ifra en søknadsrunde. Og utvalgskriteriene var viktige i denne sammenhengen. Med andre utvalgskriterier så ville det blitt et helt annet prosjekt. Utvalgskriteriene som direktoratet brukte, det var for det første at kommunene skulle være passe store. De skulle ikke være for små, og de skulle ikke være for store. Hvis de var for små, så måtte de slå seg sammen med andre og søke sammen med andre. Dessuten la direktoratet vekt på at toppen av forvaltningsnivået i kommunen skulle være involvert, og toppen av det politiske nivået i kommunen skulle være involvert. Og de skulle ha en skikkelig plan for hva de skulle gjøre i prosjektperioden. Resultatet av disse kriteriene det var på en måte at det var de kommunene som i utgangspunktet framstod som de flinkeste som ble plukket ut til å være med. Det betyr at det var ikke nødvendigvis de kommunene som trengte det mest. Og det er en viktig bakgrunn når vi ser på resultatene av evalueringen. Det man da endte opp med var 5 enkeltkommuner samt en region hvor det var 4 småkommuner som samarbeidet. Sånn at selv om dette ble kalt for regionprosjektet, så var det i grunnen i hovedsak et kommuneprosjekt. Og disse kommunene, pilotkommunene som vi kalte dem, de var spredd over hele landet. Prosjektperioden var satt opp som fra 2003 til 2004. Og kommunene fikk økonomisk støtte for årene 2004, 2005 og 2006. Men mange av de lokale tiltakene de kom ikke i gang før langt ute i denne perioden. Og det betyr at prosjektets virketid er ganske vanskelig å fastslå. Ja, disse tingene her sånn, de skal jeg komme tilbake til etter hvert. Altså, hovedmålet var å begrense rusmiddelbruk og rusrelaterte skader, særlig blant unge.
Og så var det et delmål som var samordning og samarbeid, samt styring og at det lokale nivået skulle ha et eiendomsforhold til det som skjedde. Og så var det store ambisjoner da den daværende sosialministeren sa at meningen med dette å utvikle framtidens måte å drive rusmiddelforebygging på. Og det var jo ganske store greier. Så til evalueringen. Evalueringsprosjektet var et oppdrag til Sirus fra Sosialdepartementet. Det var, som jeg sa, både en prosessevaluering og en effektevaluering. Og vi bygget på noe som etter hvert var et veldig omfangsrikt datamateriale. Både prosess- og effektevaluering. Evalueringen var ut fra de fleste målestokker veldig omfattende. Og det nok sjelden at et tiltak blir evaluert både ut fra prosess og effekt i såpass stort omfang som i dette tilfellet. I prosessevalueringen så var et av de første spørsmålene når man putter dette inn i kommunene, hva får man da ut? Altså, hva var input til? Det betydde at vi måtte se på hva var det disse pilotkommunene fikk. Og det de fikk, det var for det første noen økonomiske ressurser. Totalt så kostet regionprosjektet 24 millioner kroner. 4 av disse millionene ble brukt sentralt, og de siste 20 ble delt ut til disse kommunene. En annen viktig input var at kommunene fikk faglig oppfølging fra sitt nærmeste regionale kompetansesenter. Og så var det en sentral styring primært fra Sosial- og helsedirektoratet. Direktoratet satte sammen en arbeidsgruppe som skulle styre dette prosjektet. Den gruppen bestod av den sentrale prosjektlederen og av folk fra alle kompetansesentrene. Sånn sett så ble kompetansesentrene en forbindelseslinje mellom det lokale og det sentrale nivået. For meg så var det også interessant hvem som ikke var med i denne arbeidsgruppa som styrte prosjektet. For eksempel så var ikke kommunene selv representert. De måtte forholde seg til kompetansesentrene, så var denne mellomkanalen. Dessuten så var ikke forskerne representert i denne arbeidsgruppa. Jeg kranglet meg litt til å få være med som observatør, men jeg var ikke noe ordinært medlem. Det første denne arbeidsgruppa gjorde, det var å sette sammen en meny av anbefalte forebyggingstiltak. Og både organiseringen og menyen kan betraktes som en slags konkretisering av målsettingene i regjeringens handlingsplan, som var utgangspunkt for prosjektet. Og det betyr at vi kommer til noe som jeg har kalt fra handlingsplan til handling. Det betyr at altså, i handlingsplanen så stod det noen målsettinger, hva det man skal gjøre her, og hvordan omsetter man det til praktisk handling. Det et interessant prosessevalueringsspørsmål. For det som skjedde, det var altså at handlingsplanens målsettinger måtte konkretiseres. Det vi så ganske fort da, det var at her var det et slags spenningsfelt som man måtte manøvrere i. Og det spenningsfeltet, det dreide seg om at på den ene siden så vil man her ha en ganske tydelig og ganske klar sentral styring. På den andre siden så hadde man sagt at det skulle være et lokalt eierforhold. Å få til begge de to tingene på en gang, det ikke bare greit. Og så hadde man også sagt at her skal man bare gjøre ting som man vet at fungerer. Det vil si, det skulle være evidensbasert, og så skulle samtidig kommunene få komme opp med sine egne ting, og det skulle være lokalt engasjement. Altså, man trenger vel ikke være prosessevalueringsforsker for å skjønne at dette kan bli ganske komplisert i virkeligheten.
Ja, jeg har allerede nevnt at man laget en meny. Hvis vi skal se litt på disse motsetningene i dette spenningsfeltet, så kan vi se på noe av det som ble sagt i regjeringens handlingsplan. For det første så slår man fast i handlingsplanen som var grunnlag for prosjektet, at forebyggende arbeid er mest effektivt når det er tilpasset lokale forhold, og når beslutninger tas så nær de berørte parter som mulig. Og dette innebærer at kommunene skal få et større ansvar enn tidligere når det gjelder utvikling og samordning av innsatser på lokalt nivå. Altså det lokale nivået skal få lov å bestemme en god del selv. Samtidig så sier den samme handlingsplanen at rusmiddelpolitikken skal målrettes, og tiltakene skal vurderes ut fra måloppnåelse. Ressursbruken skal gjøres avhengig av kunnskap om måloppnåelse. Altså disse to tingene samtidig ble ganske komplisert. De fleste tiltakene i regi av regionprosjektet de var rettet mot barn og unge. Noe var universell primærforebygging, noe var rettet mot høyrisikogrupper, og i praksis så ble det sånn at den menyen som direktoratet og i alle fall deler av denne arbeidsgruppa hadde laget, den fikk mindre betydning enn det man hadde tenkt seg. Og det var fordi at norske kommuner de lar seg ikke så lett styre, så de kranglet seg litt til å få lov til å gjøre det de hadde lyst til å gjøre, og det de hadde tro på, selv om det ikke stod på den anbefalte menyen. Og det viste seg også at når kommunene gjorde sine valg, når de sa vi vil gjøre disse tiltakene og disse intervensjonene, så brydde kommunene seg ganske lite om evaluering og forskningsbaserte uttrykk for evidens. Når de begrunnet at vi vil gjøre sånn og sånn, så sa de dette er et tiltak som vi har tro på og som vi har god erfaring med. Altså de snakket aldri om at forskning har vist at dette er lurt. Det er ikke sånn man tenker. Det var altså sånn at mens den første konkretiseringen den ble gjort av direktoratet, så foregikk på en måte den neste konkretiseringen i kommunene. Og dette synes jeg som prosessevalueringsforsker var en ganske spennende prosess, og jeg har satt den opp sånn som dette her. Altså det er en sentral beslutning, og det skal være en lokal implementering. Og poenget mitt med denne her litt lange trappa her, det er å vise at det er en ganske lang vei fra de beslutningene som kom i regjeringens handlingsplan, ned til det som faktisk skjer i de enkelte forebyggingstiltakene. Det er mange ledd i denne greia. Og for meg jeg pleier å tenke litt på sånne prosesser som dette her, som den viskeleken som vi lekte når vi var barn. Altså man stilte seg opp på en lang rekke, og så sa vi et eller annet veldig kranglete ord, og så ble det sånn mumlete gjentatt bortover i rekka, og så var det veldig interessant å se hva som kom ut i den andre enden. Og det som kom ut i den andre enden, det var veldig ofte ganske forskjellig fra det som man visket i helt først. Og det betyr at hvis vi ser på dette her som en sånn viskelekgreie, og tenker på at her er det mange ledd, så bør vi kanskje ikke bli veldig overrasket over at det som skjer i praksis i enden av denne lange kjeden, er litt forskjellig fra det man sa i regjeringens handlingsplan. Dette er en lang prosess. Det kan skje mye på denne veien, og det gjorde det også i regionprosjektet. Og kommunene valgte ut sine tiltak ut fra hva de syntes var viktig hos dem. Hvis vi da begynner å se litt på noen evalueringsresultater, så var det et utgangspunkt for effektevalueringen at innsatsen samlet sett kunne ha gunstige forebyggingseffekter. Og hovedproblemstillingene for effektevalueringen den ble satt opp sånn som dere ser her. Førte dette til redusert rusmiddelbruk, til færre alkoholrelaterte problemer, og til større begrensninger i mindreåriges tilgang på alkohol. Og er det eventuelt noe som kan tyde på at prosjektet virket mot sin hensikt?
Denne effektevalueringen den så altså på regionprosjektet som et paraplyprosjekt. Og med et lite unntak så effektevaluerte man ikke enkeltintervensjoner, men regionprosjektet som en samlet innsats. Man hadde et datamateriale, og nå snakker jeg altså om det som ikke var min bit, sånn at jeg håper jeg ikke får noen vanskelige spørsmål om dette. Man gjennomførte store spørreskjemaundersøkelser blant skoleelever i ungdomsskole og videregående skole, både i pilotkommunene og i utvalgte kontrollkommuner. Man hadde flere datasett, og analysestrategien gikk ut på å sammenligne hvordan det var før regionprosjektet og etter regionprosjektet i pilotkommunene og i kontrollkommunene. Så en liten kjapp oppsummering av hovedfunnene i effektevalueringen. De effektmålene som man så på her sånn, dreide seg altså om det jeg skal se på nå er primært svar fra ungdomsskoleelever. US-elever betyr ikke amerikanske elever, men ungdomsskoleelever. Og de aller fleste av disse variablene her dreier seg om hva ungdomsskoleelever har sagt, bortsett fra det som går på alkoholrelaterte problemer, som også er de fra videregående skole. Her skal jeg ikke vise tall, men vi tar det veldig enkelt med noen sånne ja-nei-svar. Var det noen endringer her? Og det dere ser er at her er det få grønne ja og mange røde nei. Altså på de fleste av disse variablene så fant man ikke noen endring. Så sånn sett så var disse resultatene ikke veldig oppløftende. Så man altså også på ungdomskjøp av alkohol, eller tilgang til alkohol, og der hadde vi både en spørreskjemaundersøkelse, og vi var ute med ungdom i 2 kommuner, og så på om de fikk kjøpt øl i dagligvareforretninger uten å måtte vise legitimasjon. Og her ser vi på en måte de samme nedslående resultatene, altså ganske dårlig med effektene. Så den veldig raske konklusjonen fra effektevalueringen, det var da at det var ingen holdepunkter for at regionprosjektet bidro til mindre rusmiddelbruk, færre alkoholrelaterte problemer og redusert tilgang til alkohol blant ungdom. Nå var det i og for seg heller ingen funn som tydet på at det virket mot sin hensikt. Så man har liksom en liten åpning for at det kunne vært enda verre, men dette er jo i grunnen ikke veldig opplagt. På bakgrunn av disse resultatene fra effektevalueringen så var jo jeg veldig glad for at jeg kunne by på en prosessevaluering, som i grunnen ikke er like trist. Da skal vi først se litt på problemstillingene i prosessevalueringen. Disse 2 første spørsmålene, de har jeg egentlig allerede vært inne på. Så er det 2 spørsmål til, altså i hvilken grad ga denne ressursbruken gevinster i lokalsamfunnet, for eksempel i form av kompetanseheving eller nye samarbeidsstrukturer. Og er det gjort noen erfaringer som man kan bygge videre på i andre lokalsamfunnsbaserte tiltak. Og det som er hyggelig da, det er jo at prosessevalueringen på en måte viste at det hadde skjedd noe i disse kommunene. Prosessevalueringen viste at regionprosjektet hadde satt spor etter seg. Og de sporene, de dreier seg primært om en del fine honnørord som går på forankring, samarbeid, samordning, kompetansebygging og kunnskapsproduksjon. Alt sammen veldig bra ting. Det første av disse honnørordene, forankringen, var annonsert allerede i regjeringens handlingsplan. Altså, vi snakket om at det skulle være tung politisk deltagelse, og at
toppen av forvaltningen i kommunen, det vil i praksis ofte si rådmannen, skulle være involvert i prosjektet. Bruken av disse utvalgskriteriene da direktoratet plukket ut kommuner, hadde helt klart en positiv betydning. Man kunne tenkt seg at ordførerens underskrift på søknaden var et sånn rituell sak som ikke betydde noe i praksis, men sånn var det faktisk ikke. I alle kommunene der ordfører eller varaordfører var involvert fra begynnelsen, så tok den politiske ledelsen et aktivt ansvar for det som skjedde i prosjektet. Det viktigste grunnlaget, det var likevel måten disse lokale kommunale prosjektene var organisert på. Det var kommunale styringsgrupper og referansegrupper og arbeidsgrupper, og det var grupper som var ansvarlig for hvert enkelt delprosjekt. Og det betydde at i hver enkelt av alle disse kommunene, så var det utrolig mange folk som var involvert i dette prosjektet. Gjennom regionprosjektet så ble de engasjert i forebyggende arbeid og i konkrete delprosjekter. Og regionprosjektet gjorde også at de fikk et nettverk i sin kommune som de kunne bygge videre på etterpå. Et nettverk av folk som hadde de samme erfaringene og de samme interessene. Vi håper og tror at det kan ha konsekvenser på hva som skjer i disse kommunene i lang tid fremover. Så et annet sånn honnørord som jeg nevnte var samordning. Prosjektet førte til samordning mellom kommuner og innen enkeltkommuner. Nå var det bare en av disse regionene som bestod av mer enn en kommune, men på Ytre Støre Sunnmøre så var det 4 småkommuner som samarbeidet. De var veldig forskjellige i utgangspunktet, både når det gjaldt bemanning og politisk ståsted og økonomi og mange ting, men de fikk til ganske mye sammen i regionprosjektet. Og de klarte også, som et resultat av dette samarbeidet, å lage en felles alkoholpolitisk handlingsplan for disse 4 kommunene sammen. Og det er noe de sier at de aldri ville fått til hvis de ikke hadde hatt denne erfaringen i regionprosjektet. Sånn at her skjedde det mye. Så var det også en styrking av den lokale kompetansen. Det var en kapasitetsbygging både i den kommunale forvaltningen og blant enkeltpersoner. Veldig mange av disse enkelttiltakene i regionprosjektet, de var sånn at det skulle foregå noe opplæring eller noe kompetansebygging hos enkeltpersoner, og det betydde selvfølgelig at når dette prosjektet var slutt, så var det ganske mange som hadde lært seg ganske mye. Det var skolering og opplæring i mange enkeltprogrammer. Yeah. Når det gjelder andre erfaringer fra prosjektet, så er det mange ting som er fremhevet i rapporten. Her skal jeg bare trekke fram en av dem, og det er en veldig banal oppsummering som man egentlig ikke burde trenge en forsker til å fortelle seg. Men sånn er det nå likevel, og det dreier seg om at ting tar tid. Regionprosjektet var et prosjekt som var preget av store ambisjoner og en stram tidsramme. Og regionprosjektet var samtidig kortvarig i mer enn en forstand. Den første fasen var preget av at kommunene var ivrig etter å komme i gang, men at direktoratet bremset fordi de var veldig i tvil om de tiltakene som kommunene ville gjennomføre. Altså jeg sa at direktoratet hadde en meny, men kommunene ville gjøre sine egne ting, og den prosessen hvor man diskuterte dette her, den tok egentlig ganske mye av den samlede tiden som regionprosjektet var tydelig. Ved et av kompetansesentrene så brukte man begrepet strafferunder om denne perioden, som gikk for flertallet av kommunene som hadde
de utarbeidet en prosjektplan, og så gikk den frem og tilbake til direktoratet før de fikk den godkjent. Dette gikk tid. Så var det også sånn at sentralt vedtatte planer måtte tilpasses lokale tidsplaner. Altså for eksempel i tiltak der man var avhengig av opplæring innenfor MST eller Alveus og sånt nå, så viste det seg at det tilbudet som var lokalt når det gjaldt opplæring, det passet ikke helt inn i den sentrale tidsplanen. En av de lokale prosjektkoordinatorene i en av kommunene omtalte i denne sammenhengen regionprosjektet som et hinderløp. Jeg synes det er en ganske god metafor. Ikke minst så kan den illustrere at disse kommunene ikke startet fra samme startstrekk. Noen av dem var i grunnen nærmest i gang før regionprosjektet var påtenkt. Mens andre brukte veldig lang tid på å komme i gang. Den kommunen som kanskje, ja, for å si det litt forsiktig, var minst vellykket, den hadde en kick-off-samling langt ute i det som ut ifra de sentrale planene egentlig var i sluttfasen av prosjektet. Sånn at prosessevalueringen stiller spørsmål om det ikke er sånn at den tidsrammen som var fastlagt sentralt, tok den tilstrekkelig hensyn til ambisjonene i prosjektet. Og det ligger vel litt i kortene at jeg forventer at svaret skal være nei, det gjorde den ikke. Det gjelder også for mange av de intervensjonene som var her, at det tar lang tid før man kan forvente seg noe effekt. Til tross for hindringer og barrierer underveis, og det som har vært mest slående for meg, som da tilbrakte mye tid ute i disse kommunene, det var at det var mye entusiasme og mye innsatsvilje lokalt. Ikke alt ble implementert etter planen, men samtidig hadde flere kommuner gjort mye mer enn det de opprinnelig i utgangspunktet sa at de skulle gjøre. Helt til slutt så kan vi da se på måloppnåelsen, og da ser jeg både på effekt- og prosessevalueringen. Hovedmålet om å begrense rusmiddelbruk og rusmiddelrelaterte skader blant barn og ungdom ble i all hovedsak ikke nådd. Delmål om å begrense tilgangen på rusmidler blant ungdom ble i all hovedsak ikke nådd, mens delmålet om lokal samordning og lokalt samarbeid ble oppnådd. Så skal jeg slutte med å si at de som da fremdeles ikke har lest denne rapporten, eller kjenner til denne evalueringsrapporten, de kan skaffe seg den på papirformat ved å henvende seg til Sirius, eller den kan lastes ned gratis fra nettet på den nettadressen som jeg har vist.